Her inne er det et dansestudio som kan kobles til Justin Bieber. Og det er her vi skal møte dagens gjest. Tucci gir gode råd om blogging til Isabel. Se hvem Tante Taco møtte i Tromsø. Så kan vi late som at jeg skåret? Og i jakten på et intervju med Justin Bieber har jeg vært på hockeytrening. Det var her dagens gjest startet å danse hiphop som 13-åring. Etter det har hun danset i TV-programmene Dansefeber og Grease. Og da hun dro til USA for å danse, fikk hun gjøre det i musikkvideoen til selveste Justin Bieber. Si fin fredag til Alexandra Jonin! Danse. Jo, takk skal du ha. Og det begynte du å lære her. Ja. Vi er på X-Ray, ungdomskulturhus i Oslo. Ja. Du kom hit da du var 13. Ja. Hva husker du best? Nei, hva husker jeg? Jeg husker best at moren min fulgte meg hver dag i et år. Fordi du gikk egentlig på ballett. Ja, jeg gikk på ballett, og så ble jeg egentlig ganske lei, fordi det begynte å bli veldig seriøst. Trenet 4 ganger i uka, og jeg bare, det her gidder jeg ikke. Så leste jeg en sånn audition-lapp. Audition til Create Dancing Youth-gruppe, og jeg bare, åh gud, hip-hop-wee! Og så kom jeg hit, og så var jeg på audition. Og så kom jeg inn videre, og da mamma ble jo litt skeptisk, ikke sant? Gått fra norske opera, så sånn, åh, ja. Til å bli litt gangster og sånn. Så hun fulgte meg, vi hadde trening 3 ganger i uka, 3 timer hver gang, og hun fulgte meg hver eneste trening, satt i 3 timer i den sofaen der borte. I et helt år? Jo, det var veldig. Og så fikk du lov å gå alene. Og til slutt da, fikk jeg lov å gå alene. Ja. Men ja, det var flaut. Men hva er den største forskjellen på ballett og hiphop? Alt! Alt er forskjell? Ja. Vi har funnet din gamle danselærer. Å, oh, gud. Hun er her. Hallo! Hei, Kerlin min. Lille Kerlin. Men du er jo ikke gammel. Nei, jeg er ikke så gammel. Men du har vært danselæreren til Alexandra. Det har jeg. Fra hun begynte her. Ja. På X-Ray. Var det vanskelig å lære denne ballettjenta på 13 hiphop? Nei. Nei? Fordi det lå jo i henne. Hun var jo allerede innerst litt der. Inne, innerst inne. Var litt sånn stiv i starten. Litt sånn. Men det gikk fint. Så måtte vi bare få henne ned i gulvet, som jeg kaller det. Ja. For ballettdansere er jo går jo veldig sånn, ikke sant? Sånn, alt. Ja. Så vi måtte få henne ned. Ja. Slappe av litt. Ja. Så det klarte vi jo. Men moren hennes da, hvordan var hun? Jo, det tok sin tid. Før vi fikk henne ut av sofaen. Man må liksom, dette her er jo et sted hvor ungdommen skal få lov til å være seg selv, og være alene, ja. Og slippe mor og far, da, ikke sant? Og så kan vi trene, holde fokus på det vi driver med. Ja. Så da var det litt sånn, hun satt og fulgte meg intenst, og det tror jeg. Så det var ikke et år før vi liksom, nå kan Alex få lov til å komme alene. Det går fint, nå har alle blitt venner, og vi er en gjeng, så det tok sin tid også, men det gikk fint. Men det er sikkert veldig mange som ser på Fin Fredag, som tenker sånn, jeg liker å danse. Hva må man gjøre? Hvor mye må man øve for å klare å liksom bli danser? Vi hadde trening 3 ganger i uka. Vi hadde trening 3 ganger i uka. 3 timer 3 ganger i uka. Du kan også trene hver dag hvis du har lyst til det, men det blir litt mye. 9 timer i uka? 9 timer i uka er fint. Da har man... Da får du trent. Det må man! Man må det. Man kan ikke trene 1 gang i uka. Det holder ikke. Så man må jobbe selv også. Jobbe selv er også viktig. Ta klasser selv. Kommer det koreografer fra utlandet hit, så tar man klasser. Får inspirasjon, lærer nye teknikker. Så man må alltid være på. Man blir aldri ferdig med å bli danser. Nei. Det skjer ikke. Det er ikke sånn, nå er jeg ferdig, nå er jeg danser. Men er det noe man kan se på? Hjelper det å se på andre musikkvideoer for eksempel? Hjelper det å se ja, på ting på... Ja, selvfølgelig. Du får jo, men det hjelper ikke å se så mye. Du må gjøre. Du må gjøre. Trene. Trene. Man kan ikke, liksom... kan ikke bare se på. Man, man må trene. Man kan herme etter YouTube. Man kan herme etter YouTube, det kan man. Ja. Kan alle bli dansere?
Ja. Med nok trening? Med nok trening så kan man det. Men da må man trene hardt, og da må man ikke gi opp. Man må klare å takle de nedgangene. Når man ikke klarer noe, så må du fortsette. Og det er det som er vanskelig. Og stå på, stå på, stå på. Det hjelper å ha et talent. Ja, det hjelper. Det gjør det. Og streng lærer. Og streng lærer. Vi skal fortsette å snakke med Alexandra. Men takk for at du, Maria, ville være med og snakke om dansetrening. Ja. Vi skal snakke med Alexandra, men først skal vi få se hvordan det gikk for Storm, som fikk hjelp av Tooji forrige uke. Forrige uke så fikk jeg tips fra Tooji om hvem jeg skulle få en jente vi forelsket til meg. Jeg synes han gjorde mange gode tips. Jeg har faktisk prøvd så mange, men... Jeg skal prøve mer til å tipse oss, og håpe at det skjer noe. Og i dag er det Isabel som skal få hjelp. Hei, Isabel. Hei. Hei, går det bra? Ja. Du hadde et spørsmål til meg, og hva var det for noe? Det var at jeg ikke får lov til å ha blogg da, av mamma, og så må jeg vente liksom helt til januar for... Jeg må være 13 år, da. Ok, ok. Og du har veldig lyst på blogg akkurat nå? Ja. Ja? Har hun forklart deg noe om hvorfor hun ikke synes at du er gammel nok til å ha blogg? Hun har sagt sånn at nei, du må vente til du blir 13 år, og ja, du klarer å vente litt til og masse og sånt. Det jeg tenker, da, er at når du har en blogg, vitsen med en blogg er å dele absolutt alt med alle andre. Ja, jeg vet det. Ja, ikke sant? Og når jeg tenker at når man er såpass ung som at du nettopp fyller 13 år, så du vet ikke helt hvem publikummet ditt er, da. Og det å være bevisst på hvem publikummet ditt er faktisk en ganske stor greie. For det kan være gamle griser som sitter og følger med på bloggen din. Det kan være mange som prøver å kontakte deg og få info om deg og utnytte deg. Så jeg tenker at du gjør deg ganske sårbar når du setter deg selv i den situasjonen. Og da skjønner jeg hvis det var som mamma, og egentlig hvis du faktisk venter litt og så tenker litt selv, så skjønner du faktisk hva jeg mener. For jeg skjønner at du har lyst til å bare, åh, mamma, kan ikke jeg gjøre det nå? Men tro meg, du kommer til å være glad for at du ikke gjorde det. Fordi i tillegg, tenk på det her. Bare tenk på det her. At når du da er 16-17 år, og så ligger det masse bilder av deg, sånn 40s teite bilder av deg, fra når du var sånn 13 år og sånn, du kommer til å bli så flau. Jeg lover deg, for din egen skyld, vent med å lage din egen blogg. Ok. Så jeg tenker to grunner. For det første, vær forsiktig med hva du deler med andre, for du vet aldri hvem du deler med. For det andre, tenk på hva du legger ut. Ja. Ga jeg deg et godt svar, eller? Ja. Så bra. Så får du hilse resten av gjengen i bakgrunnen. Ha det! Ha det bra! Ha det! Bye! Alexandra. Ja? Hvordan var egentlig du som 13-åring? Jeg tror, om jeg husker rett, at jeg egentlig var helt lik som jeg er den dag i dag. Ja, du gikk på skolen og dansa. Mm. Og så var du også faktisk medprogramleder i et program som het Guru. Det var jeg. På NRK. Ja. Og det har jeg funnet fram her. Oh, gosh. Fra deg, og så var det Jonna, som var liksom hovedprogramleder. Skal vi se? Ja, dette blir dritflett. Er du klar? Skal vi se om du er helt lik, da? Jeg er ikke klar. Du lurte på noe du også, Alexandra. Ja, jeg tror, kommer det til å gå bra på mattetentamen på onsdag? Ja, det var den mattetentamen din. Ja. Og den har jeg kikket litt på. Ja. Og mulighetene ligger veldig bra for en god prøve. Og det ser ut som at de målene du setter deg kommer du også til å nå. Jeg er pinlig berørt av meg selv, men du så jo det. Du er prikk. Ja, du er faktisk det. Men hvordan var det å være programleder da du var så ung? Jeg husker at du syntes det var veldig, veldig stas da. Følte du meg bare på TV en gang i uken. Du! Har liksom gått et annet vei, for du har nå blitt artist. Ja. Og hvordan fant du at det var det du ville bli? Nei, jeg har alltid hatt lyst til å synge, men så er jeg liksom alltid flink til å danse. Og når du er flink til noe, så er det litt vanskelig å bare forlate og bare si nei, nå skal jeg gjøre noe helt annet, bare fordi jeg er hipp, på en måte. Men så rundt 18 år, så var det mamma som meldte meg på et program som heter Grease, og det var sånn sangprogram.
Og det var egentlig første gang jeg sang foran noen andre enn meg selv og dusjen min. Men du kom jo ganske langt i den konkurransen, for det var en konkurranse. Ja, og da fant du ut, hei, jeg kan synge også. Jeg bare, shit, jeg bare, dette var dritgøy. Jeg kan ikke gå tilbake til å danse nå, når jeg opplevde dette denne siden. Jeg bare, oh! Du har jo danset for mange andre artister før du ble artist selv. Mm. Og den ene jobben må vi snakke om. Ja. For du dro til USA, og så fikk du jobben i å danse i videoen til Eeny Meeny, som er laget av Justin Bieber og Sean Kingston. Ja. Vi skal se litt på det. Og det veldig mange lurer på er altså, hvordan greide en jente fra X-Ray i Oslo få jobb danse i den videoen der? Nei, det var egentlig helt random. Bestevenna mi bor i LA, og jeg var der for å spille musikk. Og så skulle hun være med i den videoen, og han som var regissør, han er norsk og heter Ray K. Så spurte jeg sånn, jeg bare sier han norsk, jeg bare, du kanskje spør om jeg får lov til å være med, liksom, og bare fly på veggen. Hun bare, ja, ja, spurte hun, jeg fikk lov, jeg kom! Og så viser det seg at hun som skal være hovedjenten, liksom spiller kjæresten til både Justin og Sean Kingston, hun kommer ikke og er 3 timer forsinket. Så da var det en dude som så meg bare, du kom hit, vi bruker deg. Så måtte jeg på sånn der, og da fikk liksom jeg hennes rolle, så måtte jeg på sånn godkjenningsrunde da, til Justin Bieber, så han måtte godkjenne meg, Sean Kingston måtte godkjenne meg, sånn utseendemessig, sånn, er hun pen nok? Jeg bare, ok, this is interesting. Og så, akkurat da vi skulle begynne å filme, så kom hun 5 minutter før. Så da ble jeg statistisk hjemme for ham. Men så du hadde egentlig ikke planlet, det var ikke noe sånn at noen ringte deg sånn, kan du komme og danse i det? Nei, nei, jeg skulle ikke være med i det hele tatt. Helt tilfeldig? Mm. Men husker du hvordan du gjorde? Jeg husker faktisk et trinn jeg gjorde. Ja? Ja. Kult. Ok. Jeg er klar? Ja, ja. Vi fikk beskjed om at når dere danser, så er det veldig viktig. Det skal ikke være sexy, det skal være playful og være glad. Ja, for det er på bursdagfest. Ja, så det er bursdagfest, og Justin Bieber var jo ung, ikke sant? Og alle var jo kids, så du kan jo ikke liksom være sexy time. Så jeg bare, ok, hva kan jeg gjøre som er gøy og som ser sånn lettis ut? Og dette var det moveen jeg kom opp med. Min geniale move. Jeg synes det går litt tregt jeg nå med det her Justin Bieber Never Say Never-prosjektet mitt. Så nå har jeg lest i Biebers selvbiografi, 100% offisiell. Og der står det, du snakker kanskje med vennene dine på Twitter og forteller at du ikke har sjans i havet til å få kontakt med meg. Og så viser det seg at jeg følger med på deg der og da. Jeg må altså twittere med Justin Bieber. Justin Bieber makes great music. My favorite songs right now as long as you love me and never say never on repeat some night jamming as long as you love me the believe album is honestly so flawless. Alle twitterer jo om musikken hans, jo! Kommer aldri til å legge merke til meg, da. We could be starving, we could be homeless. Ok, jeg må twittere om noe annet. Her, ja! Jeg er kanadisk, og hockey er vår greie. Det ligger i blodet vårt. Hockey. Det kan ikke jeg noe om. Jeg er på trening med U15 Manglerud Star, og jeg har sagt til dem at jeg skal lage en reportasje om hockey. Men det jeg egentlig vil, det er jo at de skal fortelle meg noen hemmeligheter som jeg kan twittere til Justin Bieber, sånn at han skjønner at jeg har skikkelig peiling på hockey, og han bare må bli intervjuet av meg. Hallo! Er det dere som skal lære meg ishockey? Ja.
Ok, tøft. Hva det første jeg må lære? Finns det forresten sånn her ishockey-hilsen? Sånn, det noe high five eller? Vi pleier å bare gjøre sånn. Ha da. Og så, hva det første jeg må lære? Du må først og fremst lære å stå på skøyter. Ja. Ok. Ok, men la oss si at jeg kan gå på skøyter. Vi later som at jeg kan gå på skøyter. Hva det neste å lære da? Det vel skudd. Skudd? Det vel mest, det vanligste vel bare å dra pucken. Ja! Du greide det! Kan vi late som at jeg skåret? Ja. Så hva kommer dere som? Ja! Ok, bli mos, det ikke gøy. Nei. Nei, men hva heter det på engelsk? Tackle. Tackle? Ja. Det det som heter tackle. Ja. Icing, hva det? Det hvis en spiller skyter pucken fra sin egen zone og helt over i den andre zone, da blåser vi for icing. Men følger dere mye med på hockey? Ja. Hva synes dere kulest med Canada? Å nei, det vel Sydney Crosby. Men av folk som ikke spiller hockey? Nei, kanskje, for at jeg vet om en fyr som skikkelig glad i hockey. Ja, Justin Bieber, ja. Ja! Justin Bieber! Men vet dere hva som det beste laget i Canada? Det vel Toronto. Nei, det vet du. Det Toronto Maple Leafs. Det mitt favorittlag i Canada. Taco Alex, som vi liker å kalle deg akkurat nå. Ja. Er du klar til taco-løpet? Ja, absolutt. Fett klar. Du ser jo det jeg pyntet meg. Dette taco-løypa. På hodet har du en sombrero full av taco-ingredienser. Det om å gjøre å klare løypa på kortest mulig tid. For hver feil du gjør i løypa, og for hver ingrediens du mister ut av sombreroen, straffes du med en maracas. Når klokka starter, skal du snurre 10 ganger rundt deg selv. Balanser på linja uten å tråkke utenfor. Gå på utsiden av hver pinne uten å rive ned ballene som ligger på toppen. Hopp over hindret uten å rive. Fordel brusen likt i de tre glassene. Kast 2 like på terningene inne i ringen. Klokka stoppes i det du ligger komfortabelt i hengekøya. Når klokka stoppet, gjøres hver maracas om til 5 straffesekunder. Jeg starter tiden nå! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 balanser! Å, herregud! Dette her har ikke jeg gjort lenge. Ingen tråkk utenfor, så skal du på utsiden av alle pinnene ikke rive ned noen baller. Og så liksom på andre siden av den svarte, andre siden av den svarte. Hvor? Bakover, du må bakover, så på utsiden av... Nei! Utsiden av den svarte med gul på. Der! Der, ja! Ha! Nei! Oi! Nei! No! Det klarer du. Sånn er det riktig. Og så over hindret her. Ok. Og da skal jeg liksom ikke søle noe, ikke sant? Ja, jeg helst ikke. Veldig bra. Og så, her skal du fordele da, brusen. Ikke lov å holde på hatten, husk på det. Det var ett trekk der. Du har jobbet med å servere noe og drikke. Jeg har det, vet du. Du har det, vet du. Ja, back in the days. Nei, det er dessverre ikke godkjent, men du kan gå videre. Det litt mindre ideen. Det sånn som Norge. Hvor lik skal du ha? Tror ikke jeg vinner, altså! Men du ser veldig kul ut. Ja, jeg føler meg, egentlig veldig fin. Ja. Ja! Ja! Komfortabelt! Komfortabelt. Å, herregud, det er knaket og braket.
komfortabel? Veldig komfortabel, egentlig. Da stopper klokka. Alexandra? Ja? Du var ganske flink til å ikke miste matting ut av hatten. Jo, hjertelig. Du var veldig god til det, og du tok deg god tid. Jeg tror det var derfor. Du fikk ikke godkjent den fordelingen av brus. Og så var du veldig dårlig til å gå gjennom der. Ja. Tiden din til slutt ble dette. Mm. Det var ikke så ille, da. Nei. Synes jeg personlig, i hvert fall. Og hvordan Alexandra har gjort det i forhold til de andre gjestene i høst, det finner du på nrksuper.no. Fin fredag! Oh, det skal jeg sjekke med en gang. Ja, sjekk om jeg vant over deg. Ja, gjør det. De som ser på Finfredag har skrevet spørsmål til deg på NRK Super NO Finfredag. Og Frøy har skrevet: du er dritgod til å synge. Elsker deg. Men hvordan får du laget alle de kule sangene? Jeg er da signert til et produksjonsteam som heter Element. Så de lager da beaten, og så leier de inn folk som skriver låten, og så skriver de låten. Og så kommer jeg, og så sier jeg jeg liker den låten, den vil jeg ha. Og så synger jeg den. Ah, så du kan velge liksom med noen ferdige sanger, og sier du jeg liker den bedre enn den og sånn? Ja, litt sånn. Så kult. Ja, og noen ganger så er man med på prosessen selv, og sitter og skriver med låtskriveren, eller kan komme med ideer og sånn da. Men jeg er ikke kjempeflink på å skrive enda, så jeg tenker at når jeg blir litt eldre, eller litt mer erfaring da, så kan jeg skrive selv om, men foreløpig så er jeg bare litt sånn flue på veggen og lærer hvordan man gjør det. Og så spiller du den inn? Ja. Og så får du spille en musikkvideo. Ja. Hva er det morsomste med det? Jeg vet ikke, det musikkvideoet er bare så gøy, for man kan være så veldig mange forskjellige versjoner av seg selv. Så alt er egentlig gøy med musikkvideo. Ja. Vi skal se litt fra en av dine videoer. Den heter Come Inside. Karianne lurer på, er du nervøs før du går på scenen? Og var det gøy å samarbeide med Madcon? Ja, alltid veldig nervøs før jeg går på scenen. Da tar magen 400 000 saltoer. Og ja, jeg er ganske skjelven og mister blodsirkulasjonen og blir helt nørd egentlig. Og kjempegøy å samarbeide med Madcon, og jeg kjente siden jeg var 14 da, fordi de begynte også her på X-Ray. Ja, så jeg har kjent dem kjempelenge, så det er litt sånn familiefølelse når vi først gjør noe sammen, så er det sånn, ah, back in the days, liksom. Melina har spurt, hvordan er det å gå ut på gata? Blir du ofte stoppet og spurt om autograf? Det skjer noen ganger. Så skjer det. Det er veldig, veldig hyggelig når det skjer. Og så hadde jeg sånn, det var veldig gøy, da var jeg på konsert med Nicki Minaj. Og når jeg der skulle ut, det var helt sykt, det er det sykeste jeg ble på, så ble jeg overfalt av masse kids. Jeg brukte 2 timer på å komme ut av Oslo Spektrum, fordi alle skulle ta bilde av autograf. Så da følte jeg meg faktisk litt som Justin Bieber. Ja, eller Nicki Minaj. Eller Nicki Minaj. Det var kjempelettis. Men blir du ikke litt redd da? Nei, det er bare gøy. Ja, Ja, det er bare stas. Sånn som det er litt rart, og bare herregud, dere er fan av meg. Det er litt sånn, jeg føler liksom jeg er helt normal jente som bor på Løkka, lille tullingen som alltid liksom surrer litt rundt, og jeg lever litt i min egen verden. Så det er litt rart at folk ser opp til meg og bare, herregud, kan jeg få et bilde og autograf? Jeg bare, hæ? Nei? Så du har ikke blitt helt vant til å være artist og stjerne og sånn? Nei, ikke det hele tatt. Jeg vet ikke om man blir sånn ordentlig vant til det. Jeg synes det er litt rart. Lina lurer på, er Rihanna forbildet ditt? Ja, jeg er veldig fan av Rihanna. Jeg er veldig fan av mange, egentlig. Men Rihanna, Beyoncé, Nicki Minaj, Missy Elliott, som har rappet Back in the Days. Hun er i hjertet. Så det er litt forskjellig, men selvfølgelig de største av de største i dag. Ja, jeg er jo fan. Seerne våre, de vil jo veldig gjerne vite alt om deg og Justin Bieber. Ja. Både Trym Sivert, Henna, Celine Michelle og mange andre Bieber-fans har stilt spørsmål om det. Vi vet jo, du har sagt at du fikk snakket litt med han. Hva snakket dere om?
Nei, siden jeg egentlig skulle være kjæresten hans, så måtte jo han godkjenne meg da, sånn utseendemessig. Så jeg fikk en at jeg var søt. Så jeg var liksom godkjent, thumbs up. Og så etterpå, så... Han var jo på set hele tiden og løp rundt som en Duracell-kanin og sang og var kjempeglad. Og snakket egentlig litt til alle. Og når vi var ferdige, så var han veldig sånn, tusen takk for at dere stiller opp, og jeg synes dette her kjempekoselig. Og... Har du noen tips til andre som kunne tenke seg å danse for Justin Bieber? Det er jo mange som sikkert ser på nå, fin fredag. Jeg kunne ønske jeg hadde et kjempebra tips, men problemet er det at jeg var egentlig bare på riktig sted til riktig tid, som det heter. Så jeg har liksom ikke noen annen tips enn at man må øve. Man må selvfølgelig være flink da, så man må jo øve masse. Og jeg hadde bare gått på alle mulige auditions som kommer opp i Norge. Alt man kan finne, man kan jo, det er jo aktivoslo.no og har masse auditions og sånn. Meld deg inn i alle mulige ting det går an å melde seg inn på. Ja, for det har du gjort. For det gjorde jeg. Jeg meldte meg på alt. Sånn at du har masse erfaring når den sjansen eventuelt byr seg. Vi skal over til vår spørsmålstafett. Det er fra Clea, Herman og Rasmus i Barnas restaurant. Og de har dette spørsmålet til deg. Vi lurer på om du husker din første kjæreste, og i så fall, hva het han? Ja, det husker jeg. Min første kjæreste, han het Nasir, også danser. Hvor møtte du han her? Ja. Ja? Mm. Her på X-Ray? Ja. Ja. Hvordan ble dere sammen da? Nei, egentlig så skulle han sjekke, ikke sjekke meg, men han skulle egentlig si at kompisen hans var hypp på meg. Også, for han hadde sett på deg en stund? Ja, nei, det var egentlig kompisen han som egentlig likte meg, og så skulle han komme bort og bare, ja, du, kompisen min liker deg, og sånn. Og så endte det opp med at jeg og han begynte å henge masse i stedet for. Og så, ja, er man venner, og så plutselig så ser man stjerner. Hvor lenge var du sammen da? 1,5 år. Oi, det var lenge. Ja, det var det. Da skal du få lov til å stille et spørsmål til neste gjest, som er programleder Stian Blipp. Hei, Stian Blipp. Jeg lurer på, hva er din største flause? Og vi skal se hva Tante Taco har holdt på med siden sist. Lørdag 10. november kan du møte Tante Taco på Youngstorget i Oslo klokka 1. Du, Alexandra, ja. Dansing og sladder om Justin Bieber, ja. Det kaller jeg jammen en fin fredag. Ja, jo. Men jeg tror du må hjelpe meg å rydde opp, altså. Ok da. Ja? Din er deg. Ja? Ja, takk for at du var med. Det var bare hyggelig. Takk til deg som så på.